Nå er det klart for en utøver junior internasjonal. Og det er hos Sofian Ankerstjerna Rovland fra Fana. Ta vel imot henne. Vær så god! Da er vi klar for neste utøver i junior internasjonal, som er Sofie Ankerstjerna Rovland fra Fana IL, som da ligger på en foreløpig 7. plass fra i går. Sofie konkurrerer jo i klassen som kan bli kåret som Norges mester og får representere Norge i utlandet. Utøverne har veldig forskjellige stiler på programmet, og det er trenerne som venter musikk til utøverne. Utøverne kan jo være med og ytre ønske, selvfølgelig. Legger det alt opp etter hva slags utøver det er. Veldig bra program så langt av Sofia her. Her er vi da inne i Rolfs. Veldig bra monsterroll av Sofia. Veldig synd at hun mistet padden i hendene. Det er ikke den dobbelt illusionen. Det er et veldig vanskelig trykk som hun avslutter programmet sitt med.